ikke om gutter har inntatt kjøpesenteret. De er på jakt etter én ting. Nei, det er vår konfirmasjon, og nå skal vi til oss og teste parfymer som vi skal kjøpe. På Moa i Ålesund er det fullt av ungdommer fra hele området. Det er tre ganger så mange gutter som jenter i butikken. Hva synes du? Hæ? Den synes jeg er god. Den da. Bruker du mye penger på det her? Ja, mye. Får du tilbakemeldinger fra damene? Ja. Det lukter godt. Ja. Men det er ikke alle som liker trenden. Ved flere skoler i landet har foreldre fått melding om at elevene bør roe parfymebruken. Hvordan lukter det inne i klasserommet her? Nei, det lukter ofte manneparfyme. Det er ganske mye som går med der. Til og med butikksjefen synes det av og til kan bli for mye av det gode. Ja, det sprayes godt i butikkene for tida. Vi prøver nå ikke ved helt Karen, men vi sier på en hyggelig måte at det går an å bruke én duftpinne, og så kan alle lukte på den. For vi blir jo stående her hver dag, og det kan bli veldig trykkende med den sprayingen som skjer rundt oss. Altså, hvis det er en dårlig dag, så kan du tenke at i det minste så lukter jeg godt. Ja, jeg må si at jeg kjenner ganske godt lukten her. Kan det ikke bli for mye? Nei, aldri for mye parfyme.